Ja, nyhetsbildet har jo vært preget nå av ekstremt høye strømpriser og lave magasinfyllinger og muligheter for rasjonering. Vi er veldig opptatt av at forsyningssikkerhet handler om mye mer. Det handler om klima og vær og aldrende nett og cybersikkerhet, for eksempel. Ja, og så ser vi jo at kraftsystemet vårt endrer seg ganske mye nå, med at fossilt skal fases ut og ny fornybar kommer inn. Det blir mer væravhengighet, det blir mer komplisert system, det blir sol på takene hos folk og et helt annet forbruksmønster gjennom elbiler og elferger og lignende ting. Ja, og for å håndtere all den variasjonen som du snakker om, for eksempel, så trenger vi også digitalisering. Og for å håndtere, vi må overvåke og styre og regulere systemet mer. Og digitaliseringen introduserer også noen nye sårbarheter og trusler. Det blir mer komplekst, som du sa. Vi får mer avhengigheter. Vi får cybertrusler. Og så har vi også det her med klimapåkjenningene i seg selv, som en viktig sårbarhet eller trussel egentlig her, da, fordi vi får økte værpåkjenninger, og mer ekstremvær kan gi ekstraordinære hendelser i kraftsystemet. Ja, og så er det også med den økte kompleksiteten vi forventer fremover med elektrifiseringen som kommer, så er det også viktig at vi passer på den umiddelbare balansen i systemet, ser på hvordan vi skal drive systemet på en driftsikker måte når det endrer seg fra det vi kjenner i dag. Ja, vi kan ikke fortsette å ta forsyningssikkerheten for gitt. Vi har tradisjonelt en høy forsyningssikkerhet i Norge med en oppetid på 99,98%. Og et sterkt kraftsystem, men med alle de endringene vi ser, uforutsigbarhet, variasjon, mer behov for fleksibilitet og digitale løsninger, og alt som skal håndteres her, så presses systemet stadig hardere, så vi forventer at risikoen er økende for energiknapphet og effektknapphet, og for ekstraordinære hendelser. Så vi må jo gjøre ting fremover nå, og ta noen grep nå for å ha kontroll på utviklingen i et enda lengre perspektiv fra 2030 og fremover. Mm-hmm. Ja, vi har laget tre råd. Ja, og det betyr at vi må forstå det nye risikobildet, og vi må identifisere nye trusler og sårbarheter. Ja, og så må vi følge med fremover. Siden kraftsystemet kommer til å endre seg, så kan vi ikke lene oss på historiske data uten videre. Så vi er nødt til å følge med på hva som kommer til å skje videre. Og så er vi nødt til å se på forsyningssikkerhet i et totalbilde, der vi tar med både energisikkerhet, effektsikkerhet og sårbarhet knyttet til store hendelser.